Malin Strand Larsen delte disse bildene på Facebook etter at hun og mannen skulle fikse matpakke til sønnen på 4,5 år. Mannen, Odd Christian Mikkelsen, forteller til Dagbladet at han ble forvirret da han skar opp rundstykkene og oppdaget en nål i et av dem. Det unge paret begynte å le da de forsto svært lite av situasjonen, men da de åpnet resten av pakken, skvatt de til. Resten av stykkene var nemlig fulle av nåler, forteller Larsen til I Finnmark. Larsen, som allerede hadde tatt en bit av et av rundstykkene, ble umiddelbart bekymret. I tillegg ble paret svært bekymret av tanken om hva som kunne ha skjedd om deres sønn hadde fått rundstykkene i matpakken. Paret fikk en ny pakke rundstykker av Coop Finnmark, og administrerende direktør Jan Ivar Alsen forteller at de ser svært alvorlig på situasjonen. Nå vurderer de å politianmelde. Vi har overvåkning i butikkene våre, blant annet for å unngå slike ting som det her. Nå vil vi gå gjennom filmene for å finne den skyldige.